Da har jeg i pausen nå oppdatert titlene på videoene på Himmeldex. Og hvis dere ser noe på de siste videoene, så de seks første videoene lagt ut. Og jeg har bare renamet videoene slik at de sier noe mer fornuftig enn default-name. Den første er bare velkommen, der de også sa noe om åpningsuka, som dere husker. Nummer to, så var det algebraiske uttrykk vi startet med, time to. Nummer tre er potenser. Nummer fire var kvadratrot, og også generalisert kvadratrot. Men som regel i titlene så skriver vi bare ett stikkord, eller to stikkord, i hvert fall veldig lite. Slik at ikke titelen på en forelesning blir en hel setning. Men det er mer enn bare kvadratrot vi gjorde her, så men det viktigste var kvadratrot. Vi holder også på litt med renteformen. Men det skrev vi ikke her, for det at vi brukte nesten hele timen der, altså første timen i dag, på renteformen, og så snakket vi om det her i venstre side, ikke høyre side greia. Det gjorde vi også på den der, men som sagt, jeg ville ikke ha titlen så veldig lang. Slik at det er mer enn bare kvadratrot, så er nummer fire. Nummer fem, så var det renteformen som sagt, og venstre lik høyre side, og de to metodene å føre en algebraisk og matematisk ligning på. Og så var det faktorisering i forrige time. Så bare nummererer vi timene sånn fortløpende, og det her er bare å trykke innpå og se forelesningene i det tempo du ønsker. Da kan du trykke på pause, du kan sågar se det i 1,4 eller 4 hastighet, slik at en tre kvarter blir en knapp halvtime. Så det er fordelen med å ha det på video. Jeg synes det er også helt supert at dere legger ut ting på Facebook, for da kan mange bli hjulpet. Det er helt topp at dere gjør det. Så bruk mobilene, bare ta bilder av arket og legg ut. Det synes jeg er helt supert. Og på den måten så kan dere hjelpe hverandre. Dere kan bare spørre spørsmål og svare på spørsmål. Så det er ikke bare jeg som kan svare på spørsmål her, det er også andre, dere studentene. Selv om vi har veldig mye bedre kapasitet på hjelpelærere når vi kommer til hovedkurset om en uke, for da har jeg hjelpelærere og sånn med meg, så kan dere likevel bruke Facebook-gruppa, for den svarer vi på stort sett både sent og tidlig. Så bruk den, det oppfordrer jeg dere til å gjøre. Så kommer jeg til å approve. Så kommer jeg til å ta et lite eksempel fra oppgaven som er 203F. Det er fordi at jeg ser at det er mange som lurer på akkurat det, og det er et viktig poeng. Det er et viktig poeng når det gjelder faktorisering. Jeg kommer til å ta den oppgaven der på tavla. Og litt forenklet sagt, så vil jeg da i forbindelse med faktorisering, så kan du da slå opp i kompendiet på faktorisering, og så kan vi her skrive på de to hovedmetodene, så langt i hvert fall, som vi har lært om faktorisering. Og det vil jeg kladde litt her bort på, for der skal jeg ha eksempelet, og så kladder jeg litt her, og de korte setningene og oversikten som vi nå skriver, kan dere gjerne føre inn direkte på side 26, for der har vi litt plass. Jeg tror hvis du er litt snill, så får du plass øverst her, eller nederst, eller noe sånt, på side 26. Og da er det metoder for faktorisering. Metoder for faktorisering. Og det er to metoder foreløpig. Altså dette her er ikke så skjønt. Det her er bare sånn stikkord slik at vi skal prøve å få oversikten. For det jeg har også lyst til at dere skal få til, det er litt... For en analogi da, så vi prøver å ta romskipet ut i verdensrommet og se ned på jorda for å få det totale verdensbildet. Hvis vi er ned på jorda og langt inn i skogen, så ser vi ikke skogen for bare trær, altså det er så mange detaljer, at vi mister litt oversikten. Men av og til kan det være lurt å ta romskipet ut i verdensrommet og se på jorda fra månen. Da får du et litt større perspektiv på ting. Og det er derfor jeg lager sånne... litt oversikt over hvilken type metoder vi potensielt skal se på når vi i dette tilfellet da ser på faktorisering. Og foreløpig så er det bare to enkle metoder. Det er ikke noe sånn som står i en mattebok dette her. Dette her er mer litt for vår egen del for å få oversikten og for å forstå litt hva vi driver med.
Og det første det bare to små ting, så dere får plass til på side 26. Og mens dere på side 26, så skal jeg slå opp bare på en annen side. Bare finne her da. Første metoden finn felles faktor. Det metode 1 skal fortelle hva det betyr ganske snart med det eksempelet der. Og det andre gjenkjenn en av kvadratsetningene av første kvadratsetning B andre kvadratsetning eller C konjugat. Den firkanten her betyr bare liksom stopp på det der. Det liksom slutten. Så den firkanten der markerer en slutt på en måte. Metoder for faktorisering. Metode 1, finn felles faktor. Metode 2, gjenkjenn første, andre kvadratsetning eller konjugatsetninga. Skriv det gjerne ned på side 26. Side 26 i kompendiet. Da får dere sikkert glede å skrive det inn der. Side 26. Side 26. Ok, det var teorien. Det var metodene foreløpig. Det nok flere metoder her, men foreløpig så har vi lært om dette der. Skal vi se hvordan vi bruker det. La oss prøve metode 1. Finn felles faktor. Det noe felles faktor i det eksempelet her? To blir det sagt. Ja, det ingen toer her. Ja, du kan ikke bare dele på det sånn uten videre. Det riktig det vi sier, men jeg presset det litt, tror jeg bare. 16, hva det lik? 2 ganger 8. 32 da, hva det lik? 2 ganger 16, ja. Så hvis nå gjør jeg litt mer mellomregninger enn det vi trenger, men jeg vil bare, det er bedre å gjøre litt for mange mellomregninger 10 første ganger til du får det i blodet, og så går vi litt mer rett på saken etter hvert. 2x i andre, pluss 16, xy, pluss 32, 16xy pluss 32y i andre. Kan vi se? Det vanskelig å se den fargen her? Det var greit å se den fargen der? Ja, greit. Dere enige at 32 2 ganger 16? Dere enige at 16 2 ganger 8? Hva har det der med denne metoden å gjøre da? Vi har finnes felles faktor, ja. Og hva felles faktor her? Toeren, ja. Det betyr at den toeren der og den toeren der, den kan vi på en måte sette utenfor. Right? Og så nå bruker jeg den føringsmetoden her, at jeg setter likhetstegnet under hverandre sånn. Ok, men da setter jeg den utenfor da, og så en kjempestor parentes, sånn som dette. Så da har jeg tatt den toeren her og kastet den utenfor. Og hva som gjenstår her da? X i andre, pluss, og så toeren utenfor, hva gjenstår her da? 8xy. Og så den toeren der, hva gjenstår her da? Pluss 16y i andre, det helt rett.
Så toeren felles faktor. Felles faktor. Og da har vi brukt metode 1. Metode 1 felles faktor, og det toeren i dette tilfellet, men da må vi faktorisere 32. Faktorisere, vi tar et tall ganger et annet, faktorisering. Og vi faktoriserer 16. Dette her litt sånn erfaringsbasert, da. Du stirrer litt på den ligningen her, og så ser du om du ser noe system. Det hovedpoenget, og det litt erfaringsbasert. Ok. På hvilken måte skal vi nå benytte oss av metode nummer 2 for å faktorisere det uttrykket der ytterligere? For nå vi bare halvveis. Noen spør spørsmålet, ok, skal vi stoppe nå? Vi ferdige nå? Og det ikke så enkelt å gi noe svar på, for det at vi skal faktorisere helt til vi ikke greier å faktorisere mer. Og nå vi faktorisert halvveis, men det går an å faktorisere mer. Metode 2. På hvilken måte har metode 2 noe med noe det neste steget å gjøre? Er dere som har et forslag? Jeg hørte ikke. Første kvadratsetning, ja. Altså, den her, hva har det med det å gjøre, da? Tror jeg. Den ligner jo ikke helt, da. Hvor er toeren den, for eksempel? Skal vi prøve å skrive litt, men det riktig det du sier, men la oss prøve å se hvorfor det riktig. Så tar jeg en hakeparentes, for parentes veldig viktig, det bare for å skille litt av parenteser. Skal snart komme tilbake til det. Det jeg nå gjør, det å prøve å tvinge denne ligningen her på den formen. For å gjenkjenne. For det er det jeg skal gjenkjenne. Så da tar jeg bare x i andre her, den kan ikke gjøre så mye med. Men det jeg gjør, jeg skriver den her som, er dere enige at 16 y andre er 4 y i andre? Kjøper dere den? Fordi at 16 y i andre, det er jo samme som 4 i andre, y i andre, right? Men 4 y i andre, sånn som det her, da setter jeg på en måte den toeren der utenfor sånn, men oppe i eksponenten. Og det er både 4y. Det er både y-en og 4-en, begge to, som skal kvadreres oppe i de andre. Ja, hvorfor all verden gjorde det, da? Jo, for da ser jeg jo at det blir på formen ett eller annet i andre, og det er det den kvadratsetningen der sier. Første kvadratsetning, det er at det er et eller annet i andre. Ok. Og så gjør jeg bare sånn. 2 ganger 4x ganger y. Det er rett og slett bare fordi at 8 er lik 2 ganger 4. Ja, hvorfor jeg gjorde det da? Jo, fordi at jeg ville på død og liv ha denne toeren her. Ser du det? Den toeren der, den vil jeg på død og liv ha her. Jo, hva blir neste term da? Jo, neste term som er den her, det er lov å sette parenteser. Det der er da, hva det der er for noe? Er det Arne eller Bjørnar? Ingen av delene sier det. Hva kaller vi den karen der, da? La oss ta denne først. Dette er Bjørnar i andre. Right? For det er B-en da, er 4y. Så hva må det her bli, da? Nei, det var ingen av delene. Du har helt rett. Du har helt rett. Du har helt rett. Det er ingen av delene. Vi skriver det sånn, jeg. Sånn. Nå. Då blir det her B.
Og hva vår x her da? Det a I andre, og det a. Det vi nå har gjort, bare å tvinge, for vi gjenkjenner at den fryktelig lik første kvadratsetning, så tvinger vi den karen der på den formen som første kvadratsetning Og måten vi tvinger, av og til går det ikke. Men her gikk det. Og måten vi gjør det på, rett og slett å faktorisere tallet som at 8 lik 2 ganger 4, 16 y andre, dette her, og så videre. Og når vi gjør det, så ser vi at da kommer denne karen her, innenfor hakeparentesen, den kommer da på samme form som første kvadratsetning. Og da kan jeg skrive opp denne en gang til, om jeg vil. Er lik. 2 ganger, så hvis jeg skriver det på A og B form nå, det ikke nødt til å gå via A og B. Det kan gå litt rett på sak nå, men nå bare gjør vi det. A I andre pluss 2AB pluss B I andre. Right? Det jo den her. Jeg liker den. Og så kan vi skrive på parentes da, her nå. At vår A, hva det var lik? Vår A, det var lik X, ja. Og vår bjørnar var lik Y eller 4 Y? Y eller 4 Y? 4 Y. Fordi at alt som står inne her skal kvadreres I andre, så alt som står inne I parentesen bjørnar. For det hele bjørnaren som skal kvadreres I andre. Her nå. Så det alt bortsett fra toeren skal til å si som bjørnar, og I dette tilfellet da 4 Y. Ja, men da tar vi bare kvadratsetninga baklengs. Og da jo det her lik 2 ganger, og en karen der jo bare A pluss B I andre. Og så setter vi bare for A og B. A lik X, B lik 4 Y. To strek foran, to strek bak. Det her faktorisert form. Faktorisert form. Og det betyr at den på gangeform. Og den kan vi ikke faktorisere ytterligere, den maks faktorisert, om du vil. Den maks faktorisert, og vi kan ikke faktorisere den mer. Dette taket. Og det litt erfaring, ok, stopper vi nå, vi halvveis nå, kan vi faktorisere mer, det sånn som kommer litt etter hvert. Legg merke til hvordan vi fører. Det så viktig å føre riktig matematikk og føle ryddig. Skriver du rotete, så ofte tenker du rotete. Og jeg skriver for rotete selv, så jeg prøver å skjerpe meg. Jeg må jobbe litt med det igjen. Men se hvordan jeg har prinsipp I fører. Du har her et uttrykk som vi skal faktorisere. Og det alltid likhet I matte. Hvis du ikke har en likhet, så blir det et nesten automatisk trekk. Du må ha et likhetstrekk. Og så setter jeg bare under hverandre sånn. Og så fortsetter jeg på neste side. Under kan man være sånn, likhetstegnet. Ikke sette det på en helt annen etasje, eller langt bortafor, eller nedafor. Altså, sette det rett under kan man være systematisk. Og så har jeg to strek til slutt. Da skjønner jeg hvordan det her går, hvordan den røde tråden Litt sånn tullete og forenklet sagt. Den røde tråden, den starter her, går sånn, og sånn, og hit.
Da greier jeg å følge detaljene fra start til mål, og jeg vet hva som kommer etter hverandre. Det er ikke sånn at det kommer hulter til vulter, for da er det helt umulig å forstå. Læreren min på videregående, som gjorde at jeg forelsket meg i teoretisk fysikk, for det er det jeg er teoretisk fysiker, og det er det jeg driver med til vanlig, som kvantemekanikk og sånne sprøve ting. Det var fordi jeg hadde en god lærer på videregående, og han sa det at dere kommer til å glemme mesteparten av fysikken deres, bare i løpet av noen måneder, og i hvert fall noen år, så er det mest gone. Men det dere har lært, det er å tenke ryddig. Og det er det vi brukte da både matematikken og fysikken til, det er å tenke ryddig og strukturert i hodet vårt. Og det er noe vi trenger både i økonomi og logistikk, og for så vidt også livet generelt. Tenke ryddig. Og det er to ting jeg prøver å lære dere her nå. Det ene er den faktiske matematikken, for vi virkelig trenger det i logistikk. Vi gjør ikke dette her bare for å tenke ryddig. Vi gjør det også fordi vi trenger det i logistikk, og vi trenger det i økonomi. Men i tillegg til det så har dette her, tror jeg, matematikk og fysikk, en god rolle til å også lære dere å tenke strukturert, rasjonelt og ryddig. Og det er de to hovedtingene vi nå prøver på i dette faget her. Og det får du tilbakebetaling på i alle andre fag. Greit. Da har vi føringsmåten, den røde tråden, fra start til mål. Og dette er de foreløpige, i hvert fall, faktoriseringsmetodene vi har lært om. Og her brukte vi på en måte begge to. Og rekkefølgen jeg har satt det her på er heller ikke tilfeldig. Fordi at ikke alltid, men ofte så er det sånn at vi prøver å finne en felles faktor først, det er det første vi ser etter. Av og til kan det være en felles faktor, av og til ikke. Når det er gjort, så prøver jeg å gjenkjenne som andre, første eller tredje kvadratsetning, eller noe annet. Vi har ikke lært om så mye mer enda, men de her to virkelig gjør jobben, altså, i de fleste tilfellene. Så dette her er også sånne ting som ikke står i offisielle matebøker, skal jeg til, og så er det i hvert fall ikke så veldig tydelig, men det har vi gjort nå ved å skrive det her på et eller annet sted på side 26. Da går vi over til neste tema, som er på side 28, brøkregning. Ok, brøkregning. Det er på side 28, 1,6. 1,6, brøkregning. Side 28. Ok, hvor mange av dere har lært dette her på videregående? Opp med en hånd. Hvor mange har lært dette på videregående? Det gjelder fortsatt. Det gjelder også på universitetet og høyskolenivå. Ok. Det er egentlig to prosesser vi ser på. Forkorting, to prosesser. Brøkkprosesser. Som vi har. Og det ene går ene veien, og det andre egentlig bare går andre veien. Og vi kan bruke begge deler, og du har brukt begge deler, bevisst eller ubevisst. Det ene er kansellering. A gange C på B gange C, det er A delt på B, fordi at vi kan stryke den. Og det er kansellering, eller forkorting. Den andre, det er den inverse, eller omvendte prosessen. Og det er å
det er å gange, og så utvide. Så dette her er to prosesser, og det er på en måte, om du vil, omvendte prosesser. Du går bare motsatt vei. Og vi skal bruke begge deler. La meg ta et eksempel. Det som står på siden der, det er A i andre minus AB delt på 3A minus 3B. Ja, nå har jeg dessverre visket ut det her, men jeg håper dere har kommelse til å huske det. Hvilke metoder av de to skal vi bruke for å løse, og forkorte brøken der, og gjøre den enklere? Hva det første dere vil gjøre? Bare sånn metodemessig, ikke sånn veldig detaljert, men i prinsipp. Hva vil dere gjøre i prinsipp? Hvilken metode vil dere bruke? Under punkt 1? Felles faktor, ja. Har dette noe som helst med kvadratsetningene å gjøre? Er det på kvadratsetningform? Eller konjugatsetningform? Er dette der noe som helst i nærheten av det der? Nei, ikke helt. Så vi prøver metode 1 først, som er liksom den første metoden vi prøver på. Er det noen felles faktor her? A, ja. For her har vi to A, og da har vi bare 1, så vi kan i hvert fall sette 1 A ut. Og da har vi satt 1 av disse to A ute, hva er det vi gjenstår med da? 1 av A-en. Og når vi setter en annen der utenfor, hva står vi igjen med da? B. Og det vi da ser, er at hvis vi tar pilmetoden da, så reproduserer vi dette. Så det er enklere å gå baklengs. Enklere å gå denne veien. Men vi greier å gå begge veier etter hvert, så vi blir litt, har litt mer, får litt mer erfaring. Denne, hva er felles faktor? 3. Det betyr at begge av tre rennene er utenfor, A minus B. Hva kan vi gjøre nå? Denne og denne kan vi stryke fordi at det står ganging mellom. Og det er bare når det står ganging mellom her nå. Gjør ikke om det står pluss eller minus innenfor selve leddet. Men bare de leddene vi stryker, de må det stå ganging mellom. Og da er dette bare A tredje. To strek foran og to strek bak. Sum av brøker. A delt på B pluss C delt på B. Det er samme som A pluss C delt på B. Dette er grunnen til at vi holder på, når vi legger sammen brøkka, sier det at ja, vi må finne felles faktor. Dette er grunnen. Og grunnen er nemlig at hvis vi skal legge sammen to brøkka, og dersom de er likedane i kjelleren, altså har samme nevneren, nevneren er altså felles, for begge to, derav navnet felles nevner, så ser vi at da setter vi den B-en på en felles brøkstrek. Og vi bare legger sammen det som står oppå. Det jeg tror dere kommer til å glemme i en del sammenhenger, er at dere bare legger sammen det som står oppå her, uten å tenke på at vi må faktisk ha samme brøkken nede her, altså samme B nede. Det er det mange som gjør feil. De legger sammen brøkka på den måten der, selv om ikke B-en er den samme under her. Og det er ikke lov.
Så hvis vi skal ta et eksempel på det der, så skal vi ta kanskje det vanskeligste eksempelet da, i denne sammenheng. Eksempel nederst på side 29. Så hvis vi skal legge sammen 1, 3, A, B, minus, minus A delt på 6B, pluss A delt på 9B, lik. Nå bare skrev jeg opp det der, to ganger, identisk. Og det å legge sammen brøkka, hvilken forutsetning er det som har oppfylt for at vi skal legge sammen brøkka? Bare fellesnevner. Bjørnar må være den samme for begge av to karene her. Hvis ikke, forget it. De er ikke lik her nå, så da forget it for så vidt. I hvert fall sånn umiddelbart, men vi kan få dem til å bli lik. Vi må finne, i første omgang ved hjelp av stirremetoden, finne den, det som er fellesnevner her nå. Ok. Der er det Arne AB, der er det bare en Bjørnar. Så vi i hvert fall mangler en Arne her, og vi mangler en Arne der. Det er det ene, ser jeg, for at de skal være like. For at de skal være like, så må det i hvert fall være en AB der, og så må det være en AB der, og en AB der. Benen har den, men den mangler A-en. Og så er ikke tallet like heller. Det var dumt da. Men jeg ser da at hva er det som går opp både i 3, 6 og 9? Jo, det er faktisk 18, for hvis vi ganger 18 med 9 med 2, så får vi 18. Hvis vi ganger 6 med 3, 3 ganger 6 er 18. Og hvis vi tar 3 ganger 6 der nå, så blir det også 18. Så la oss se. Vi tar den der mangla her nå. Så den her, den tar jeg og da ganger med en 6 oppe og en 6 nede. Det er lov. For når jeg ser på ett enkelt ledd, så har jeg lov å gange og dele med det samme opp og nede. Enig? Det er lov til det. Ok. Her har jeg lov å gange med, hvis jeg ganger med 3A der, og så deler jeg på 3A. Enig? Det er lov. Jeg skal forklare hvorfor det akkurat ble 3A ganske snart, men det er lov. Og den her, den ganger jeg med 2A og deler på 2A. Enig? Det er lov. Så, kan jeg sette likhetstegnet min nå der, der eller der? 1, 2 eller 3. Hvor vil dere ha likhetstegnet hen? 2, ja. Takk. Ok, så kan vi se da. 1 ganger 6, det er 6, delt på 3 ganger 6 er 18 AB, minus A ganger 3A, hva det blir? 3A i andre. Seks ganger tre er fortsatt lik 18. Bjørnar Arne er det samme som Arne Bjørnar. Sju ganger tre er 3 ganger 7. Pluss A ganger 2A, det blir
2a i andre. 9 ganger 2 fortsatt 18, ganger Bjørnar Arne, som Arne Bjørnar. Dette fellesnevner som gjør at vi kan bare sette en gigantbrøkstrek, for det felles for alle tre. Og da kan vi benytte oss av en regel der, så sier det at når og bare da de har alle tre har samme nevner, da er det bare å legge sammen det som står oppå der. 6 minus 3a i andre, pluss 2a i andre. Alik. Hva har det neste steget nå å gjøre med det jeg har kalt familiære forhold? Jeg har også lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg hva jeg mener med familiære forhold i neste steg. Samme likeledd. Samme likeledd, ja. Og hvem er det som er brødre og søstre her? Riktig. Det som bestemmer da, det er potensen som bestemmer dette her. Altså hva den eksponenten er. Så for at du skal være bror eller søster, så du er nødt til å ha samme eksponent. For at du skal være bror eller søster, så må du ha samme eksponent. Den har i andre, og samme grunntall A. Så det minus 3 av dem og pluss 2 av dem, så da blir det minus. Sånn da, 6-eren da, er den ene barn eller ikke? Den er ene barn. Så 6-eren blir bare der. Så blir det minus 3 pluss 2, det blir da minus A i andre, eller minus 1 A i andre, og det gidder vi ikke å skrive den eneren der. Det skal egentlig stå en minus, det skal stå en eneren der, men det gidder vi ikke å skrive. Ferdig. Det er en ting vi må huske på her. Det er at å legge sammen brøkka, da er vi nødt til å få det på fellesnevner. Og hvis de ikke er det, så må vi få dem til å bli det. Og få dem til å bli det, da kan vi bruke lovlige matematiske operasjoner. Lovlige matematiske operasjoner er blant annet at hvis vi ganger med et tall oppe, så må vi gjøre det samme med dere. Det behøver ikke være et tall, det kan også være bokstaver. 3a oppe, så må det være 3a nede. Og det kan vi gjøre for ledd for ledd. Vi kan ta ett ledd. Vet du hva en annen måte å se det her på? Bare som huskeregel. Er du enig i at 7 delt på 7, hva er det? Det er 1, ja. 6 delt på 6 er også 1, og 3a delt på 3a, hva er det? 1. Er dere enige at jeg har lov å gange med 1 overalt? Jeg kan gange med 1 sånn som jeg vil, og manipulere med 1. Er dere enige i det? 7 ganger 1 er 7. Altså, hvis jeg skriver det her, 7 er lik 7 ganger 1. Så jeg lov å gange og herje og styre med 1 som jeg vil. Altså, jeg ganger med 1 her. Jo, men den eneren jeg har lyst til å sette inn, det er bare som en huskeregel. Det er ikke så mye matematikk i det her for så vidt. Det er som en huskeregel for å skjønne litt. Jo, men det er jo samme som 6 ganger 6. Nei, 6 delt på 6. Ja, i stedet for den eneren som jeg alltid har lov å skrive, så skriver jeg heller 6 delt på 6. Det er litt min private huskeregel, behind the scene huskeregel. Så en annen måte å se det er at, ok, hvis du ganger med noe oppe, så må du dele med sammen nede. Det jeg har som en huskeregel da, ja, det er samme som ganger bare med en ener. Og hvilken ener? Jo, den eneren her.
Det är min huskregel. La meg bare se på følgende. Alle sammen slår på en side der, som er side, hva det er? 30. Alle slår på side 30. Side 30. Den første regelen der er da at hvis du tar for eksempel, skal jeg ta her som et eksempel på den første, 1, 6, 3. Hvis du tar 7 ganger 3 delt på 2, så betyr det at den sjueren der, den skal opp. Altså den sjueren der skal dit, slik at det her blir 7 ganger 3 halve. Som er lik, altså 3 ganger 7 er 21 halve. Så den første regelen der oppe, den 1,93-regelen, så betyr det at når du ganger en brøk med 7, så betyr det at 7-eren skal opp dit. Når tallet står foran en brøk, så betyr det at den skal opp i toppetasjen. Og dette her, brøkken her, det ser jeg på som en etasjeskiller. Og du kan ha mange etasjer i brøkregning. Vi heller oss til 1, kanskje 2 etasjer, men du kan i prinsipp ha så mange etasjer du vil. Du kan ha en hel skyskraper. Men det er så viktig å skrive riktig og ryddig da, for det at mange slurver og skriver her at det blir 7 og så 3 halve på den måten der, og så ser det ut som 7-eren hører til 2-eren. Og det blir fryktelig feil. Så skriv ryddig. Det er særdeles viktig, i forbindelse med brøkregning. For den her, den 7-eren her, bruker å skrive gangetegnet på samme nivå som etasjeskilleren, og så tallet 7. Så da sogner den 7-eren til toppetasjen. Den regelen her, hvor mange av dere har lært om, eller hørt om den fra videregående, eller hørt den om tidligere, opp med han, som har hørt om den regelen der på? Bra, mange som har hørt om den. Og det betyr at hvis du skal dele på 2 brøkker, så er det bare å gange brøkken og snu den ene på hodet. Hvem har hørt den regelen før opp med han? Bra, det var mange. Hvor mange er det som vet hva som foregår bak scenen? Opp med han. Som mener på hånden og hjertet kan si, og forstår hva som skjer bak scenen. Ok, det var mye mindre. En som var... Har du lyst til å fortelle hva som foregår bak scenen til den der? Greier du å si det på en enkel måte, eller? Ja? Ja? Skal vi se, kan vi gjøre det sammen? Nå skal jeg gjøre det sammen på tavla. Første vi gjør er å skrive ned etter greia der. Det er A delt på B, var det det? Og så delt på C delt på D. Er lik. Ok, hva gjorde vi nå? Ja, og det første vi gjorde, hva gjorde vi med så 2 prikkene der? For 2 prikkene, det betyr hva for noe? Det betyr deling. Så da starter jeg med en hovedetasjeskiller. Og det er så viktig med etasjeskiller her nå. Og i stedet for så er det irriterende prikkene der som ikke er så glad i, så foretrekker jeg heller å snakke om etasjer. Og hva skal stå på den øverste etasjen? Da skal denne stå. A delt på B. Og hva skal stå i kjelleren? Yes, der skal det stå C delt på David.
Så det eneste det vi har gjort nå, og nå viser jeg dere hva som foregår bak scenen, og som jeg redd for at mange av dere ikke husker, eller ikke har forstått, eller mest sannsynlig aldri har blitt fortalt, annet enn på en altfor indirekte måte, på videregående skole. Nå skal vi gjøre det sammen, slik at når dere har blitt med nå bak scenen, så husker dere dette her. Om vi spør dere om 10 år, så husker dere det. Det det som jeg håper. Ok, så det vi har gjort nå, det jo bare å ha sagt at det der bare en annen måte å skrive brøkstrek på. Så foreløpig så har ikke vi begynt å gjøre noen regning enda. Foreløpig har ikke vi gjort en eneste regning, vi har bare sagt delt på, er lik denne. Hva skjer nå? Vi skal holde på i 2 minutter, sånn vi litt på overtid, så tar vi oss her litt ekstra pause etterpå. Hva skjer nå? Fjerne leddet på en måte, ja. Ja. Har jeg lov å gange med en ener der og en ener der? Har jeg lov til det? Ja, det har jeg lov til. Og så da skriver jeg bare en ny en her. Sånn. A del på B. C del på D. Ok. Er dere enige i at 1 er lik? Ja, skal vi se nå. Ja, nå skal jeg bare ta litt annerledes. Gjør litt annerledes. Er du enig i at jeg har lov å skrive noe her, og så ganger med det samme noe? For hvis det er samme noe der, så stryker de mot hverandre, ikke sant? Så hvis de da sier at 1, det er samme som noe, del på det samme noe. Men hvis noe da, kan for eksempel være 1 er lik D på C, del på D på C. Da er dette her lik noe, og det her lik noe. Så det jeg gjør, jeg tar og ganger den der med David delt på C. Og hva må jeg da gange under her med da? Det samme. Og så er det ganging der, og så er det ganging der. Ja, hvorfor gjorde jeg akkurat det spesielle valget der? For da kan jeg stryke dem under, ja. For da går den Daviden der mot den Daviden der. Og den Klausen der går mot Klausen der. Og hva står det igjen med i kjelleren her da? En ener, ja. Altså, vi står ikke igjen på ingenting, for dette går ikke an å ha null i en brøkk, så går det ikke an å ha null i en brøkk i kjelleren. For det lærte vi jo om her. Kan aldri dele på null. Så det som står igjen her er bare en ener. Men enere er dem som er viktige, da. Så det her, det blir lik. 1, og så står jeg med det her, A, B, gange David Klaus. Men når vi deler på 1, er det noe vits å ha med? Nei. Så da blir det her bare A, B, gange David Klaus. Så, her er det delt på CD. Her er det ganging, og så den omvendte. Det dere har lært på videregående, det er det at, ja, vi har lært på videregående at når du har delt på det her, så bare ganger vi i stedet for, og så snur vi brøkken på hodet. Det er den mekaniske, vi bare husker det, men jeg skjønner ikke helt hva som skjedde. Vi bare husker at sånn var det. Og så når vi kommer og spør noe, ja, hvorfor er det sånn? Så var det bare 3 stykker som rekte opp hånda. Mens 90% av dere andre har hørt om det før, men dere har ikke vært så mye bak scenen. Kanskje dere har glemt det, men den er litt vanskelig den der. Dette er det som foregår bak scenen. Og dette er grunnen til at vi bare har en multiplikasjon, og så snur vi den på hodet. Da tar vi oss en pause.